idrett ser den skjeve kampen som en del av klassekampen og som en del av kampen mot Forskjells-Norge. Normer og holdninger til seksualitet og kjønn, det påvirker oss alle. Og levekårsundersøkelser viser at skjeve ofte kommer dårligere ut enn andre, både når det kommer til helse, økonomi, utdanning og jobb. Og dette vil vi i Rødt gjøre noe med. Vi ønsker å endre negative holdninger, og vi vil sørge for at de som opplever en belastning på grunn av diskriminering, skal få hjelpen som de har rett på. Og noen av de tiltakene som Rødt ønsker å gjennomføre er for det første å sikre økonomisk støtte over statsbudsjettet til Skeivt arkiv i Bergen. Vi vil sikre at transpersoner får et godt og offentlig tilbud, helsetilbud, i nærheten av der de bor. Vi vil sikre at alle i barnehage og skole har et inkluderende miljø rundt seg, uavhengig av kjønnsidentitet og legning. Og vi vil sikre at skeive flyktninger får rett til helsehjelp og andre rettigheter som de har rett på. Ingen er fri, for alle er fri. God pride!